Ja, det ble kjent med Manar, vi jo både kolleger. Der har vi ført litt rundt og spille. Så den første låten en låt vi har komponert, som kalles for Idrettsvei 39, som har adressen på Osbadet, det vil være. Det livet kan være litt
for den ikke vet. Sånn. Og det sangen heter Wahran, og det en by i Algeri. Nordlig i Algeri. Og det ligger på Milla i Dara. Thank you.